Vi har jo sittet og hørt på samtalen. Vi blir jo litt fascinert. Er det noe Botox ute og går her, eller? Ja, altså dette er jo ikke naturlig. Det sier seg selv. For du mener du er så flott at det kan ikke være ekte. Det var veldig blygt sagt, Didrik. Det er ikke på grunn av Botox. De er her selvfølgelig. Det er jo sånn at Ole Edvard Antonsens trompetspilling har tidligere blitt referert til det som gir den ultimate julestemningen. Nå har han da slått seg sammen med Didrik Solli Tangen og Sølvguttene og reiser ut på turné. Og øvingen, den er selvfølgelig godt i gang. Ja, mens vi sammen satt og så dette, så kom vi jo på et sted du kanskje kunne trengt litt Botox. Ja, ikke sant? Når det er sliten i leppa, så kunne det vært veldig fint å kanskje fått litt hjelp. Ja, få muskelen til å slappe litt av. Ja, rett og slett. Juleturné, hvordan ble dere to kjent egentlig? Ja, altså, match. Nei, vi møtte hverandre, altså første gang vi møtte hverandre fysisk, det var jo på 71 grader nord. Ja. Hvor vi var 5 uker sammen i telt. Ja, konkurrerte sammen. Da blir man jo relativt godt kjent også. Ja, man gjør det. Og på det, altså det som vi var så fornøyd med, det var jo den der, altså det å bli kjent på gamlemåten, holdt jeg på å si, gjennom å ikke ha noe mobiltelefon, internett, alt sammen. Det var liksom bare... Måtte snakke sammen, rett og slett. Ja, ikke sant? Og kommunisere på gamlemåten. Ja, og til slutt så resulterte det da i julekonsert. Hva slags konsert er det? Altså, jeg har gjort julekonserter de siste 4 årene, hvor jeg har hatt med ulike gjester, og første gang jeg hørte Didrik, det var jo når han sang den norske finalen i Grand Prix, så tenkte jeg med en gang at den stemmen og den fyren har jeg lyst til å jobbe med en eller annen gang. Og når vi ble kjent på 71 grader nord, så var det egentlig veldig naturlig å spørre han etter hvert, for at jeg følte at kjemien passet veldig bra, du skal jo trives sammen i tillegg til at det musikalsk er bra. Og han er jo en glimrende både klassisk sanger og en allround sanger, så jeg tror det her blir en veldig bra match. Du er like fornøyd? Jeg er veldig fornøyd, altså. Og jeg tar meg selv i det at liksom, Ole Edvard Antonsen, altså på min generasjon, så er jo ikke vi kanskje så klar over hvor stor Ole Edvard Antonsen egentlig er, altså. Du er litt for ung, vet du. Litt for ung, ja. Så at det er big time, dette her, altså. Så det blir veldig gøy. Vi hadde besøk av Trine Rein i går. Hun fortalte at hun og Lars Monsen skulle feire jul ute i telt i Villmarken. Ja. Hvordan skal du feire jul? Ja, det var det jeg sa også. De om det, sa jeg. Ja, Trine var jo med oss på 71 grader nord også, så... Hun har øvd litt på villmarkslivet der. Ja, nei, akkurat sånn vinter i telt, det kjenner jeg at det er ikke det fristende. Vi hadde en overnatting på en isbre, og det tror jeg det var verst. Krister riktig Det var grusomt, altså. Ja, nei, men det hørtes så hyggelig ut da med meg et par, selvfølgelig. Ja, Dere har jo øvd. Ja, det har vi jo. Hvordan er julefeiringen din? Det er sånn veldig hektisk inn mot jul, og så på julaften så pleier jeg å spille et par konserter sånn for Frelsesarmeen og for Kreftforeningen, og så roer jula seg ordentlig ned når man setter seg ned til bords klokka 5 på julaften og hører Sølvguttene synge jula inn. Da senker roen seg, og da er hjemmejul med barn og familie og gode venner. Men Sølvguttene skal jo også være med rundt på turné. Du kan i prinsippet bare ta de med deg hjem på julaften. Ja, ikke sant? Og ha dem live til middagen. Hvordan skal du feire jul, Didrik? Du, jeg drar hjem til mutter og fatter, så det er hjem til mors ribbe. Så det har alltid vært sånn, og det er liksom en tradisjon som er litt god å holde på. Så jeg også har jo hatt litt konserter. Første gang jeg er på juleturné, så jeg har hatt litt konserter og sånt de siste årene, jeg også. Men så har jeg en sånn fast greie som er at jeg synger sammen med gamle sanglæreren min og Brutter da, i Eidanger kirke. Pleier å være å høre på deg. Ja, ikke sant? Og da er det liksom jul, og så kommer han hjem til mammas ribbe, og da er det jul. Ja. Julekonserter, det er jo en stor tradisjon her.
Men da vi sa på sendinga i går at dere skulle komme i dag, så viser det seg at det er flere som interesserer seg for det. Vi fikk nemlig et spørsmål fra en kanadisk fan av dere to, som rett og slett digger dere og lurer på om det blir plate av den julekonserten dere har nå. Kanskje ikke direkte av den, men det hadde jo vært morsomt å finne på et eller annet sammen. Vi kan jo se hva vi finner ut av underveis. Nå får vi jo 3 uker sammen som musikalsk også. Nå skal vi prøve ut det, så det er noe med at det blir spennende, og det hadde jo vært utrolig gøy. Så vi får se hva som skjer. Tida får vise. Vi utelukker ingenting. Nei, det gjør ikke det. Det blir hektisk for dere frem til jul, men jeg håper dere klarer liksom å lande når den store dagen kommer uansett. Ja, altså mellomjula så er det i hvert fall ned på kne og leke med unga og leker, og det er herlig, vet du. Ja, det er viktig. Ja. Men kos dere på turné før det. Sikker på at det er veldig mange som kommer til å kose seg med. Ja, det kan jeg love. Jeg kjenner disse gutta såpass, det er jeg helt sikker på. Ja, det er faktisk jeg også. Du har ikke... Jeg har ikke bollpaksa